overskriften. Dalmeier sier at ja, så er det en god avslutning. Det er en 2-2. Ja, så kommer Vålerenga rundt, får Gjøviklin, nei, får ikke rydde opp der. Så slås det inn, og da er det farlig. Og så får ikke Gjøviklin avklart. Ja, der får de avklart. Der. I duellen kommer Vålerenga seg fram, kommer stadig fri, flinke til å finne rom og holde på mål. Så kommer det en ny avslutning. Ja, Vålerenga som setter fart. Da er det en god mulighet. Og der da? Nei, Gjøviklin får fart, Lasse Tveten. Tar med deg Kador, som slår tidlig inn, men det er for dårlig, ja. Så får du en mulighet, Lasse Tveten, og det er en god mulighet. Det er rask, og du har tekniske ferdigheter. Ja, det er fin enkeltmannsprestasjon der. Og så prøver du, og det er ikke en Gjøviklin som biter seg fast. Fint gjort til Lasse Tveten, så får du slått inn. Oi, det er en hjemmelag klarer å få til mer. Starter bra her, og så kommer det et skudd, og så er vel det gjør. Ja, Mikael Kador slår inn, så kommer, og så er det jo en kjempeskåring! Der satt den, og for en skåring da, fra Johan Philip Karlsson. Ser, finner mer rom Gjøviklin. Vaila slår ut venstre, og så kommer det et lurt, og den er en Klinikker Oppsal som flikker fint ut. Så kommer det flere løp, da ruller det fin overlapp. Ja, den er god. Ja, det er. Ja, så vender du tilbake at da, Usman, hadde du satt fart nede mot dørledere der, skulle det blitt farlig. Ja, så er det en god mulighet, men det har ikke vært det gule kortet. Tekkeren, kontra foran. Ja, så er Per-Christian Jansen der, og så er det en god mulighet, og så er det blåst frispark. Vinner den, og så, ja, er det Alexander Bjørnøy som går. Så er det Vålerenga som kommer, og så sitter han i mål! Da er det en kjappe kontra. Og det er Tahalsmann. Treff på den, Martin. Og så slås de inn, og så er det en Alexander Bjørnøy igjen. Ja, så får Vålerenga med seg den. Og så er det et nytt skudd, men får et. Vi ser da, Per-Christian Jansen har en tett på seg. Og så er det jo en kjempeskåring! Og den er gull verdt. Skal vi se den i reprise i det du jubles? Ja. For med de resultatene som foreligger nå, så løfter Gjøviklin seg. Ja, så er det en god mulighet! Kommer, trykker på, slår tidlig inn. Ja, det er fin nedtakning. Og så er det et kjempeskudd! Og det er en kjemperedning. Og så er det en ny mulighet. Og Rafael Veloso er der igjen. Han kan sånn. Andreas Egemerge slår mot Johan Helland. Ja, får du tak i den da? Jeg har jo god fysikk. Ja, det er sterkt gjort, det er sterkt gjort. Og der punkterer du kampen! En mål for alle. Det er sterk prestasjon. Der viser den fram fysikken sin. Og skårer sitt første seriemål for Gjøviklin. Og da puster.